min Sandy har hedret Ulf Thoresen, har vunnet Orsi Mangelli, bare for å nevne noe. Som unghest setter du hesten svært høyt. Ja, det tidenes treåring. Han startet 22 ganger som treåring, vant 21, sviktet kun én gang, og det var i Nordtrav-finalen på Jarlsberg. De andre løpene vant Tamin Sandy på en suveren måte. Tjente over 3 millioner som treåring, norskfødt unghest som var med på alt, og masse ekstra da, med EM for treåringer. Orsi Mangelli slo Pineship i det løpet der, så det var en helt fantastisk hest, Tamin Sandy. Så, og vi kommer aldri til å se en treåring som starter 22 ganger og vinner 21. I hvert fall ikke av varmehåshestene. Det er Orsi Mangelli som blir det største. Det er helt utrolig. På den tiden her så var det noe av det største man kunne vinne som treåring. Og han drar ned dit, blåser til det fra spor langt ute og leker med Pineship som kom over fra USA for å starte Orsi Mangelli. Centropista Tamin Sandy a 100 dal palo prende chiaramente la meglio sul Giant Shield che rimonta uno strepitoso Pecosbee avvicinato da Tossauzzo.